Hei! Å hjelpe andre og ta ansvar for hverandre er noen av de viktigste verdiene vi har i speideren. Derfor kommer tusenvis av norske speidere til å gjøre en fantastisk innsats under årets speideraksjonen for å gi andre et fremtidshåp. I år går pengene vi samler inn til ukrainske flyktninger. Siden krigen brøt ut har over 1 million ukrainere flyktet til nabolandet Polen. Amalie og jeg er feltreportere for speideraksjonen, og vi dro i høst til hovedstaden Warszawa for å snakke med noen av de berørte. På et mottakssenter øst i byen møtte vi 54 år gamle Arkadiusz Sivik. Han fortalte oss om hva han og de andre på senteret gjør for å hjelpe. W naszym punkcie generalnie zajmujemy się krótkoterminową pomocą dla osób przyjeżdżających z Ukrainy do Polski i pomaganiem im w wyjeździe do innych krajów Europy Zachodniej lub znalezieniem miejsca zamieszkania i pracy w Polsce. W naszym punkcie pracują dwie organizacje, które zajmują się właśnie rozlokowywaniem osób na program 40+, a my jako pracownicy NRC pomagamy ludziom w tych pierwszych, początkowych chwilach pobytu w naszym kraju, żeby się zasymilowali. Poznali, jakie mają możliwości u nas i przede wszystkim odpoczęli w naszym punkcie przed dalszą podróżą. Litt senere dro vi til et opplæringssenter i byen Torun. Her fikk vi høre mye om det arbeidet de gjør for både barn, unge og voksne. De fortalte blant annet at mange barn og unge deltar på skole over nettet, som vi gjorde under pandemien. Dessverre gjør dette at de ikke får møte så mange andre. Derfor har dette senteret en sommerleir for barn og unge hver sommer, slik at de kan få nye venner. Det siste stedet vi dro innom var en kafé kalt Spoko Café. Dette er et tilbud for barn og unge, der de kan komme og få nye venner, leksehjelp, være med på aktiviteter og kurs, og så videre. Vi er i Warszawa, i Spoko Café. Det er min kjæreste plass i Warszawa, fordi her kan jeg snakke med vennene, møte med dem og spille noen games eller få noen masterclass. I love this in this place most maybe Xbox. Yeah. Yes. I will be in my future like politics because I want to change all the world. Started with my Ukraine change and then change the world for the for the better. Yeah. Yeah. When I come for the Poland, I was like nervous. I don't know something, anything. For months or two, was speaking with people and getting friends here, and I was like not nervous. I was like outgoing. Yes, most outgoing. Because when I come to the Poland, I was only studying Polish, studying Polish school. Because it was difficult with Ukrainian school in one time, and now it's not for difficult for me. My friend helped me for mental legbe, for memories get and like this. I feel safe because I have here friends and animator who can help me. Do you feel home in Moscow? Yes, it's my like my two home I have now. Your second home in Moscow? Yeah, second home. Her inne det et rom for ungdommene som har kommet fra Ukraina til å forme miljøet rundt seg og til å være med og bestemme hva det som skal skje på ettermiddagstid.
Vi har møtt barn fra 14 til 22. Og her inne kan de male og uttrykke seg og spille spill og være sammen med vennene sine. En helt trygg arena. De beskriver det som sitt andre hjem. Jeg er helt overbevist om at dette tilbudet er noe som trengs mer av, ikke mindre av. Alle disse tilbudene er avhengig av støtte fra Flyktninghjelpen, og da også støtte fra oss norske speidere. Så jeg håper at dere vil være med og bidra, sånn at Spoko Café kan leve videre. For uten dere så finnes ikke dette. Støtt speideraksjonen.